Ja, da har vi altså sett på disse generelle kompetansebegrensningene som kommer inn, enten for inngripende vedtak eller dette skillet mellom rettsanvendelseskjønn og fritt skjønn, ikke sant? Eller hvis vi har med et forvaltningsskjønn, disse rettslige skrankene for forvaltningsskjønnet. Nå skal vi se på ulike kompetansetyper, og selv om de tilfeller der vi har med et inngrep å gjøre, alltid vil gjøre at vi har disse generelle kompetansebegrensningene som da legalitetsprinsippet vil utgjøre, da, for de tilfeller der vi har med inngrep, så er jo det òg en type kompetanse som kommer inn, iallfall hvis vi ser på det positive legalitetsprinsippet for inngrepskompetansespørsmålets del, ikke sant, som er en kompetansetype. Vi kan snakke om ytelseskompetanse, altså den kompetansen forvaltningen har til på en måte gjøre det motsatte av inngrep, nemlig at den gir ytelser, enten i form av rettigheter eller stønader, ytelser på bakgrunn av et fritt skjønn, for eksempel. Og vi skal se på dette kompetansegrunnlaget, bl.a. avtalekompetanse, hvor langt det strekker seg i forvaltningen. Hvilken adgang, når det gjelder vilkårskompetanse, hvilken adgang forvaltningen har til å stille tyngende vilkår til ellers begunstigende vedtak innen forvaltningsskjønnet. Og vi skal avslutte med å se på omgjøringskompetanse, altså denne kompetansen forvaltningen har til å endre på rettstilstanden som er gitt av et tidligere vedtak. Men vi skal starte med vilkårskompetansen, eller med, bare for å si det om inngrepskompetanse, det har vi jo vært igjennom, så det tar jeg ikke på ny. Dette her kjenner dere jo til. Denne frysordningsdommen, ikke sant? Art og grad av inngrep. Legalitetsprinsippet som tolkningsprinsipp. Men nå skal vi altså snakke om denne kompetansen til å sette tyngende vilkår til ellers begunstigende vedtak. Og det som er poenget her, det er altså at nå legger vi til grunn at forvaltningen har et fritt skjønn til å gi, til å gjøre et eller annet. Har en eller annen fri skjønnskompetanse, og de har en fri skjønnskompetanse til å gi et begunstigende vedtak. Gi en tillatelse, gi en stønad, gi et eller annet. Oppheve et forbud osv. Gi en dispensasjon. Kan de ved å gi et slikt begunstigende vedtak stille et tyngende vilkår til et slikt begunstigende vedtak? Altså vedtaket, begunstigelsen i vedtaket er positivt, mens dette vilkåret er tyngende, altså det er negativt. Det er spørsmålet og hvor grensene går for det. Det en må være klar over, det er at vi skiller mellom det vi kan kalle for egentlige og uegentlige vilkårsstillelser. Fordi denne vilkårslæren som vi snart skal se på, men som vi òg har sett på innledningsvis, som vi har snakket om disse egentlige og uegentlige vilkårene allerede på disse innledende foredragene, så dere kan jo en del om dette her allerede. Men jeg gjentar da at det er for de egentlige vilkårene at denne vilkårslæren kommer inn. Eller kan komme inn. Det kan jo være at vilkårene følger direkte av loven. Hva slags vilkår du kan stille, f.eks. Men en må sjalte ut de tilfeller der vi snakker om såkalte uegentlige vilkår. Poenget er at de egentlige vilkårene er altså disse tyngende vilkårene til ellers begunstigende vedtak. Du har et tyngende vilkår som kommer i tillegg til begunstigelsen. Men for
uegentlig vilkårsdel, så snakker du om tilfeller der du begrenser selve begunstigelsen. Og det er noe annet. Altså for de egentlige vilkårene, så har du altså satt et tyngende vilkår som kommer i tillegg til selve begunstigelsen i samme vedtak da. Men for de uegentlige vilkårene, så har du ikke gitt et tyngende vilkår til et ellers begunstigende vedtak, men du har begrenset selve begunstigelsen. Og da snakker du om et uegentlig vilkår der vilkårslæreren ikke kommer inn. For vi skal se at disse vilkårs... Altså, vi har jo sett at vilkårslæreren har disse ekstra rammene for dette frie kjønnet. Og derfor er det veldig viktig å skille, for det at hvis du begrenser selve begunstigelsen, la oss si at du søker om å få bygge et... Søker om dispensasjon fra mønehøyde, og du vil bygge 2 meter høyere enn det som følger av en reguleringsplan, og så... Får du innvilget den dispensasjonen, men du får kun bygge 1 meter høyere møne. Du har altså ikke fått fullt ut det du har søkt om. Og forvaltningen kan formulere det slik at du får innvilget din søknad om forhøyet mønehøyde, men med stille som vilkår at du bygger det 1 meter lavere enn det som er søkt om. For eksempel, du innvilges den og den høyden. Eller du søker om dispensasjon fra lukkingstid på nattklubb, ikke sant, og vil ha åpent lenger, eller du søker om et eller annet der selve det du søker om blir begrenset. Du får litt, men du får ikke alt det du søker om. Da snakker du om en begrensning i selve begunstigelsen, altså en begrensning i den i det du har søkt om, det er et uegentlig vilkår som ikke styres av denne vilkårslæren. De egentlige vilkårene er hvis du gis en begunstigelse, og den kan gjerne være begrenset av disse såkalt uegentlige vilkårene, men i tillegg så stilles der altså tyngende vilkår. Og da snakker du om de egentlige vilkårene. Så hvis dere skal ha en ytterlig forklaring på dette her, så kan dere jo gå tilbake til de innledende forelesningene om dette. Når det stilles vilkår, så kan vi se dette i forhold til det primære rettslige grunnlaget, eller det må vi gjøre. Du kan ha det tilfellet for eksempel at du har en lov som gir hjemmel til å stille vilkår. Og da kan to tilfeller oppstå. Enten så, eller, altså, du kan ha det tilfellet for eksempel da. Som et eksempel at loven uttømmende angir hva slags vilkår rent konkret som kan stilles. Da har forvaltningen et valg, men det er kun de vilkårene som kan stilles hvis det er uttømmende regulert. Ikke sant? Så det er flere alternativer her. Du kan også komme til at loven er helt åpen på hva slags vilkår som skal stilles. Som et utgangspunkt, det står bare at det kan stilles vilkår. Det gjør du for eksempel i plan- og bygningsloven, når du søker om dispensasjon i paragraf 19.2 i plan- og bygningsloven, så står det der at hvis forvaltningen gir deg dispensasjon, så kan det settes vilkår, om det står ikke noe mer om hvilke vilkår som kan stilles. Og da kan det være slik at vilkårslæren kommer inn som en del av det primære rettslige grunnlaget. For det primære rettslige grunnlaget for vilkårsstillelse vil jo være loven, fordi at det ene som må være oppfylt av vilkår for at du kan stille tyngende vilkår, er at du har med en begunstigelse å gjøre, ikke sant? Så selve begunstigelsesvilkårene, vilkåret ligger i loven, som en del av det primære rettslige grunnlaget, mens de andre vilkårene for vilkårsstillelsen kan ligge i selve vilkårslæren. Det kan også ligge direkte i loven, for det, og gjennom tolkningen av de tilgjengelige rettsstillefaktorene, hva slags vilkår som skal stilles, da kan det følge direkte av bestemmelsene, hva vilkår som skal stilles, men ellers så kan en tenke seg at loven hjemler selve begunstigelsen, og at vilkårslæren kommer inn som en del av det primære rettslige grunnlaget, nemlig loven
inneholder dette vilkåret med at du må ha med en begunstigelse å gjøre hvis du snakker om tyngende vilkår til et ellers begunstigende vedtak som et av vilkårene. Og så kommer vilkårslæreren inn og sier at du kan ved begunstigelser i forvaltningen, der begunstigelsene bygger på et fritt skjønn, så kan du etter for vilkårslæreren stille tyngende vilkår til ellers begunstigende vedtak. Og så er det noen rammer der da, ikke sant? For hva slags vilkår du kan stille. Det må være en saklig sammenheng, og de må ikke være uforholdsmessige som vi skal se på. Så derfor kan vilkårslæren utgjøre en del av det primære rettslige grunnlag når loven gir hjemmel, men hvis loven uttømmende regulerer hva slags vilkår som skal stilles, så kommer jo ikke vilkårslæren inn annet enn at den kan faktisk også der tenke seg at vilkårslæren kommer inn som en del av det primære rettslige grunnlaget i forhold til begrensningen i hva slags vilkår som kan stilles i forhold til at de ikke må være uforholdsmessige at de ikke må være uforholdsmessige da. Men den saklige sammenhengen er jo allerede tatt hensyn til av lovgiver ved å stille opp de vilkårene som kan stilles rent konkret da, hvis det fremkommer av loven. Men denne vilkårslæren kan òg fremkomme av forarbeidene sjøl, skal vi se. At forarbeidene sjøl sier at det ikke må være uforholdsmessig, eller og det må være saklig sammenheng. Og da følger det jo av forarbeidene at det må være sånn. Og da kommer ikke vilkårslæren inn på egne bein. For vilkårslæren er en ulovfesta lærer som er utpensla i rettspraksis. Så kan du ha det tilfellet at loven er taus. Og hvis loven er taus, så og ikke sier noe om hvorvidt vilkår kan stilles eller ikke, så kan vilkårslæren komme inn som en del av det primære rettslige grunnlag for de tilfeller der vi har med et forvaltningsskjønn å gjøre. Eller da kommer han inn som en del av det primære rettslige grunnlag, for da regulerer han hva slags vilkår som kan stilles. Men hvis du ikke har med et forvaltningsskjønn å gjøre, for det er det du må legge til grunn hvis du skal snakke om disse vilkårstillelsene, de egentlige vilkårstillelsene, så kan det jo være slik at du har med en lov å gjøre som er taus, men som gir en rettighet. Og disse lovbestemte rettighetene har du jo umiddelbart krav på. Da kan du ikke stille vilkår. Så da kommer ikke vilkårslæren inn. Men da bygger jo den retten på et rettsanvendelsesskjønn. Så her må du jo først ha kommet til at du har med et forvaltningsskjønn å gjøre. Og det er det vi legger til grunn her. Har du med et forvaltningsskjønn å gjøre, og loven er taus i forhold til om du kan stille vilkår til disse begunstigende vedtakene, så kan du på bakgrunn av vilkårslæren gjøre det, og da blir vilkårslæren en del av det primære rettslige grunnlaget, for begunstigelsen ligger i loven, og det følger av vilkårslæren at du kan stille vilkårene, som er de andre vilkårene i det primære rettslige grunnlaget. Både en begunstigelse og vilkårslæren som grunnlag for at du kan stille tyngende vilkår til den begunstigelsen som følger loven. Så derfor blir både vilkårslæren og loven det primære rettslige grunnlaget da. Så kan du ha et annet primært rettslig grunnlag enn lov, for eksempel vanlig privatøkonomi fra forvaltningssida. De gir noen tomter, selvbyggertomter til folk til en billig penge, sånn at det er en begunstigelse, men de stiller noen tyngende vilkår. Så kommer vilkårslæren inn som en del av primært rettslig grunnlag. Vilkårslæren har da disse skrankene her som følge av rettspraksis, at det må foreligge en saklig sammenheng med begunstigelsen. Og begunstigelsen fremkommer jo av det primære rettslige grunnlaget som gir selve begunstigelsen, ikke sant? Sånn at du må ha en saklig sammenheng mellom det tyngende vilkår og det primære rettslige grunnlaget som begunstigelsen springer ut fra. Så den saklige sammenhengen måles opp mot både selve begunstigelsen og det primære rettslige grunnlaget i forhold til hva som er saklig, ikke sant? Det blir på en måte den samme tilnærmingsmåte du bruker når du vurderer om du har tatt utenforliggende hensyn.
Fordi utenforliggende hensyn, det er usaklige hensyn, og hvis de er saklige, så ligger de innenfor, ikke sant? Men her må det altså foreligge en saklig sammenheng med begunstigelsen, og det er selve det tyngende vilkåret som må ha en saklig sammenheng. Ved utenforliggende hensyn så er det jo kun disse hensynene du vurderer, og det er noe annet. Ikke uforholdsmessig tyngende må det heller være, de tyngende vilkårene må da ikke være uforholdsmessig i forhold til den begunstigelsen som er gitt. Det en òg må være veldig klar over da, det at vi snakker altså om et forvaltningsskjønn når vi behandler denne vilkårslæren, og da gjelder jo fremdeles òg de vanlige skranker for forvaltningsskjønnet. Ikke sant? Sånn at har du med disse egentlige vilkårene å gjøre, så kommer disse rammene her, saklig sammenheng med begunstigelsen og ikke uforholdsmessig tyngende, som ytterligere rammer for forvaltningens skjønn. Men du har i tillegg de andre rammene. Og grunnen til at du har disse ekstra rammene for vilkårsstillelse, det er det at her har du jo et tyngende vilkår. Et tyngende vilkår til et ellers begunstigende vedtak kommer ikke i konflikt med legalitetsprinsippet. Fordi du har ikke et ensidig inngrep her. Hvis du søker om et eller annet, en begunstigelse, og du får da den innvilget mot å påta deg et tyngende eller flere vilkår, så kan du jo når som helst si at nei, da vil du ikke ha begunstigelsen likevel. Så derfor er ikke dette å regne som et inngrep, men av og til, altså poenget er jo det at disse godene vi søker om, er vi jo veldig interessert i ofte. Og hvis forvaltningen hadde hatt fullstendig spillerom i forhold til hva slags vilkår som skulle stilles, så blir det mer problematisk siden det er snakk om tyngende vilkår, ikke sant? Selv om det ikke er et inngrep. Og derfor går en altså lenger i domstolskontrollen her. Det er derfor disse ekstra rammene for forvaltningsskjønnet er utpenslet i rettspraksis når det gjelder vilkårslæren. At det må være en saklig sammenheng med begunstigelsen og ikke uforholdsmessig tyngende. Altså at en foretar en forholdsmessighetsvurdering som en ikke gjør generelt sett for forvaltningsskjønnet ellers som har sett på, ikke sant? Da var det kun et moment eventuelt i vurderingen om det var sterkt og rimelig. Så det er derfor du har disse ekstra rammene, for å unngå rett og slett myndighetsmisbruk. Men vi må ikke glemme altså at de andre rammene for forvaltningsskjønnet, dette med at det ikke må drives usaklig forskjellsbehandling, og kanskje hvis to saker er like stille, tyngende vilkår for den ene, men ikke for den andre. Hvis det da er en forskjellsbehandling som er usaklig, så er det en innholdsmangel, ikke sant, som kommer på toppen. Selv om det isolert sett er greit at det ene vilkåret som ble stilt for den ene hadde både saklig sammenheng og ikke var uforholdsmessig. Det at du da ikke stilte det samme vilkår for den andre som søkte om akkurat det samme, og som der ikke forelå noen andre grunner til å så forskjellsbehandle disse to, så kommer det inn som en egen ramme. Og her òg vil det jo være slik at dersom du i din vurdering av om du skal i din vurdering av dette tyngende vilkåret har lagt vekt på utenfor, altså tatt utenforliggende hensyn, så vil du jo kunne sensurere, så vil vedtaket kunne bli ugyldig av den grunn. Vi skal se på hvor mye av vedtaket som blir ugyldiggjort, om det er hele vedtaket, eller om det kun er disse vilkårsstillelsene som blir ugyldiggjort da, og så at begunstigelsen består. Men det skal vi komme tilbake til. Så de vanlige skrankene for forvaltningsskjønnet gjelder. En kunne kanskje også tenkt seg, selv om det kanskje blir litt mer søkt, at en drev med vilkårlige vilkårsstillelser, da, selv om det er kanskje litt vanskeligere å tenke seg rent sånn praktisk. Men poenget er at når det gjelder sterkt urimelig, da, så blir det konsumert av disse to andre rammene, nemlig at det må foreligge saklig sammenheng med begunstigelsen, det må ikke være uforholdsmessig tyngende.
Fordi det går ikke an å tenke seg at noe er sterkt urimelig. Her er jo også et problem at det er ikke et ensidig inngrep, ikke sant? Jeg sa jo at det helst burde være det for sterkt urimelig vedtak. Men ok, du har jo et snev av, altså det er jo et tyngende vilkår, sånn at det gjelder ekstra strenge rammer for forvaltningsskjønnet som disse vilkårene viser. Men poenget er, du kan aldri tenke deg at du har en saklig sammenheng mellom et tyngende vilkår og begunstigelsen, og du samtidig ikke kan si at det er uforholdsmessig, men allikevel konkludere med at det er sterkt urimelig. Det går ikke, ikke sant? Det sier seg selv at du kan ikke tenke deg slike tilfeller. Så disse to kravene her, som begge må være oppfylt, som er vilkår for vilkårslæren, konsumerer da dette sterkt urimelighet, denne sterkt urimelighetsskranken. Men ellers så gjelder de andre rammene for forvaltningsskjønnet. Så ikke glem det i en praktisk oppgave, ikke sant? At du må også vurdere disse andre rammene, hvis det er aktuelt. Men ikke det med sterkt urimelig. Du kan gjerne si at det konsumerer seg disse to andre. Ja, så kan det jo da oppstå disse ulike tilfellene her. Hvis loven gir hjemmel for å, nå er vi på den helt den grønne bobla til, hvis du ser på dette, så blir det til venstre. Den øverste grønne bobla der, så står det loven gir hjemmel for vilkårsstillelse, hvis det er slik at det følger av loven, enten av loven selv eller tilgjengelige rettslige faktorer, at loven gir hjemmel for de og de vilkårene, og disse vilkårene skal stilles. Og så er det jo klart at da er det ikke bare slik at de kan stilles, men de skal stilles. Og da er det jo greit. Altså, da skal de stilles, og hvis de ikke har blitt stilt, så foreligger det jo en innholdsmangel, ikke sant? Så kan tilfellet være at loven gir hjemmel for vilkårsstillelse, men det er opp til forvaltningen selv, altså det er et forvaltningsskjønn, om de skal stille slike vilkår. Det er et kan-skjønn. Men hvis da det er uttømmende regulert av hjemmelsgrunnlaget, hva slags vilkår som kan stilles, og du går ut over den uttømmende reguleringen, slik at du stiller vilkår som ikke faller inn under det som er uttømmende regulert, så kan du ikke stille de vilkårene. Hvis du gjør det, så er jo det også en innholdsmangel, ikke sant? Hvis du kommer til, bare for å si det da, det er også viktig å være klar over at hvis disse grensene her er brutt, saklig sammenheng med begunstigelsen eller at det er uforholdsmessig tyngende, så har du med en innholdsmangel å gjøre, ikke sant? Du har stilt vilkår som du etter sitt innhold ikke kan stille. Men du kan jo tenke deg da at, ok, hvis du driver med usaklig forskjellsbehandling, stille et tyngende vilkår omfor en i forhold til en begunstigelse, men ikke omfor en annen, der tilfellene er like, foreligger en usaklig forskjellsbehandling. Men, og det er jo også en innholdsmangel, men hvis du har tatt utenforliggende hensyn i den vurderingen av om du skal stille vilkår, eller hvor tyngende disse vilkårene skal være, og hva slags vilkår du skal stille, og så videre, så er jo det en tilblivelsesmangel, ikke sant? Så her må man ha tunge beint i munnen. Eller hvis det er vilkårlig da, hvis en kan tenke seg det, så det er jo en tilblivelsesmangel. Hvis loven er taus på denne grønne nederste bobla, denne hvite nederste bobla her på den grønne siden, på venstre siden, hvis loven er taus om vilkårsstillelser, det står ikke noe om du kan stille vilkår eller ikke. Hvis du har med et lovbundet rettskrav, så er det på rettsanvendelsesskjønnets siden.
Da har du et rettskrav på ytelsen, og stiller du vilkår da, så begrenser du det rettskravet. Det kan du ikke gjøre. Sant? Så det er kun for de tilfeller der du ikke i utgangspunktet har et rettskrav på det du søker om. Riktig nok sånn at når du har fått det du har søkt om, så har du fått endret din rettslige posisjon. Men du har i utgangspunktet ikke et rettskrav på det. Så er du over i forvaltningsskjønnssiden. Hvis loven gir hjemmel for vilkårstillelse, og det står at den kan stille disse vilkårene, så det er opp til forvaltningen å bestemme, altså det er et fritt skjønn. Hvis du da er innenfor de angitte vilkårene i denne bestemmelsen, enten både for de tilfeller der det er uttømmende regulert, men også for de tilfeller der det ikke er uttømmende regulert, men du er innenfor det som faktisk er regulert, altså de angitte vilkårene, så er det greit som et utgangspunkt. Da vurderer du jo ikke dette med saklig sammenheng. Fordi at da har jo lovgiver sagt direkte at disse vilkårene kan stilles, og lovgiver har tatt stilling til at det er saklig, ikke sant? Og det er også forholdsmessig, ikke sant? Det har lovgiver tatt stilling til på forhånd. Hvis loven gir hjemmel, du kan stille vilkår, men det er ikke uttømmende regulert hva slags vilkår som skal stilles, så du nå er ut over den, eller du det er enten ikke uttømmende regulert, eller du er utenfor angitte vilkår, men du uansett, du har ikke en uttømmende regulering av dette da, poenget. Altså, ikke uttømmende regulert, det fremkommer. At hvis, hva slags vilkår som skal, altså enten så fremkommer det noen vilkår du kan stille, ikke sant? Men det fremkommer at det ikke er uttømmende regulert, eller det står bare for eksempel at det kan stilles vilkår, punktum. Men du sier, det står ikke noe mer om hva slags vilkår som skal stilles. Da kommer jo denne vilkårslæren inn som en del av det primære rettslige grunnlaget som er styrende for hvilke vilkår som kan stilles, fordi at det da settes opp disse rettslige skrankene om at det ikke må være uforholdsmessig tyngende vilkår, og det må være en saklig sammenheng, ikke sant? Så her kommer både vilkårslæren og loven som selv hjemler at du kan sette vilkår inn, som det primære rettslige grunnlaget, som danner grunnlag for hva slags vilkår du kan stille, som er det primære rettslige grunnlaget som inneholder vilkårene for rettsvirkningen, ikke sant? Hvis loven er taus om hvorvidt den kan stille vilkår når det dreier seg om muligheter for forvaltningen til å gi begunstigelser innenfor forvaltningsskjønnet, så følger det av vilkårslæren at du kan stille tyngende vilkår til ellers begunstigende vedtak. Så her blir også loven og vilkårslæren en del av det primære rettslige grunnlaget, fordi loven angir da den begunstigelsen du kan velge å gi, som er et vilkår for å kunne stille tyngende vilkår, ser dere det? Og selve vilkårslæren blir da den læren som angir hva slags vilkår som kan stilles, ved at det ikke må være uforholdsmessig, og det må være en saklig sammenheng. Og det samme gjelder hvis du har et annet primært rettslig grunnlag enn lov, og du gir en begunstigelse, så følger da vilkårslæren at du kan stille tyngende vilkår til den begunstigelsen. Og da kommer også vilkårslæren inn som en del av det primære rettslige grunnlaget, altså både dette andre primære rettslige grunnlaget som hjemler begunstigelsen, og vilkårslæren som da sier at du kan stille vilkår til denne begunstigelsen. Så vilkårene i vilkårslæren er at det både må foreligge en begunstigelse som fremkommer av dette andre primære rettslige grunnlaget, eller den loven som er taus, ikke sant?
Og angir hvilke vilkår som kan stilles ved at de ikke må være uforholdsmessige, og det må være saklig sammenheng. All right. I denne sykkelveidommen så sa Høyesterett først noe som for så vidt ikke var aktuelt i den saken. Men de brukte dette for å tolke det egentlig dreide seg om. For det de først vurderer er adgangen en har til å stille vilkår ved dispensasjoner fra en reguleringsplan. Men det var egentlig ikke det dreide seg om her. Her dreide det seg om en kunne sette vilkår for vedtak om endring i selve reguleringsplanen. Altså ikke en dispensasjon fra reguleringsplanen, men om en kan stille vilkår for et vedtak som da endrer selve reguleringsplanen. Men uansett, det første de sier her, adgangen til å stille vilkår ved dispensasjon fra reguleringsplan fremgår av plan- og bygningslovens paragraf 7 første ledd, som både gir hjemmel for dispensasjon når særlige grunner foreligger, og som i siste punktum sier at det kan settes vilkår for dispensasjonen, ikke sant? Så der hadde du en lov som sa at du kan sette vilkår, men det fremkom ikke direkte av loven da, hva slags vilkår som kunne settes. Så det var ikke noe uttømmende regulering, men i forarbeidene så står det, det er ikke hvilke som helst vilkår som kan settes, disse må ligge innenfor rammen av de hensyn som loven skal ivareta. Det må også være en naturlig sammenheng mellom dispensasjon og vilkår, for eksempel slik at vilkår så langt som mulig kompenserer for ulemper og lignende som dispensasjonen ellers kan medføre. Og der er poenget at forarbeidene sier at det må være både saklig sammenheng og det må ikke være uforholdsmessig tyngende, ikke sant? Fordi forarbeidene sier at det ikke er hvilke som helst vilkår som kan stilles. De må ligge innenfor rammen av de hensyn som loven skal ivareta. Så de må være saklige, ikke sant? Og det må også være en naturlig sammenheng mellom dispensasjonen, som er begunstigelsen, og de tyngende vilkår. Og det sier noe om for så vidt både den saklige sammenhengen, men også at det ikke må være uforholdsmessig. For det er de må da kompensere for ulempene ved dispensasjonen, ikke sant? Men kanskje først og fremst den saklige sammenhengen som en tenker på her. Så her regulerer forarbeidene direkte disse vilkårene, og da følger det jo av vilkårene for vilkårstillelser. Så da følger det jo direkte av forarbeidene til denne loven at du har disse skrankene, så du trenger ikke gå til vilkårslæren. Men ok, loven ga her hjemmel for vilkårstillelse, det var helt klart, men det var ikke uttømmende regulert hva slags vilkår som kunne stilles, og det her må det foreligge en saklig sammenheng. Ser i alle fall, altså, forarbeidene tar i alle fall hensyn til det. Muligens så dette med at det ikke må være uforholdsmessig tyngende, men hvis det ikke hadde fremkommet av en tolkning, så må det uansett være en ramme, for det følger av den ulovfesta vilkårslæren. Kan aldri stille uforholdsmessig tyngende vilkår. Men så sier Høyesterett, det fremkommer ikke på samme måte i paragraf 28.1 nummer 2 at det kan settes vilkår for vedtak om endring i reguleringsplanen. Så her hadde du altså en lovbestemmelse som var taus i forhold til om du kunne stille vilkår. Og da blir det interessant, fordi at hva skjer da? Det Høyesterett sier, men det er alminnelig akseptert at en slik adgang følger av at endringsvedtaket innebærer utøvelse av et forvaltningsmessig skjønn. Altså har det med et forvaltningsskjønn å gjøre, og det snakker om å gi en begunstigelse, så har du adgang til å stille tyngende vilkår.
I slike tilfeller vil utgangspunktet være at forvaltningsmyndigheten kan sette vilkår, altså tyngende vilkår, som tjener til å motverke de skadevirkninger eller ulemper som ellers kan følge av vedtak, for det var det som var aktuelt her. Så det er typisk noe som viser at det er saklig sammenheng. Og hvis du ikke går ut over det å motvirke disse skadevirkningene, så er det heller ikke uforholdsmessig. I brevet fra Bærum kommune om byggetillatelse er gitt følgende begrunnelse for vilkåret. Da ombyggingen medførte at både regulert og eksisterende gang- og sykkelvei forsvinner, må det opparbeides en ny gang- og sykkelvei parallelt med Lommedalsveien. Den nye gang- og sykkelveien må være opparbeidet før brukstillatelse for varehuset gis. Så her ble de pålagt å opparbeide en ny sykkelvei, fordi at den kunne jo ikke brukes den som de da tidligere hadde. Og det er klart saklig sammenheng og ikke uforholdsmessig. I alle fall ikke i dette tilfellet der det er en stor utbygger det er snakk om, ikke sant? I alle fall saklig sammenheng, men i forhold til forholdsmessighetsspørsmålet så kan dette med for eksempel om du er pliktig til å opparbeide en sykkelvei i tillegg hvis du får en byggetillatelse, det får jo betydning forholdsmessighetsvurderingen om du skal pålegges et så tyngende vilkår hvis det kun dreier seg om en utbygger kontra en større utbygger som her da. Men det interessante for oss her var å se at selv om loven da ikke hjemler en vilkårstillelse, og det ikke dreier seg om en rettighetslov, altså noe som du har krav på. Her søkes det jo om dispensasjon som du ikke har krav på. Det er forvaltningens, opp til forvaltningens skjønn å gi en sånn dispensasjon. Her dreier seg ikke om dispensasjon, men det dreier seg om en søknad om endring av reguleringsplan, men det er jo også opp til forvaltningen å bestemme om de vil gjøre. Så det er et fritt skjønn. Og da har du muligheten til å stille vilkår til ellers begunstigende vedtak, selv om ikke det fremkommer av loven, for dette, det er ikke en rett du har til å få dispensasjon. Ikke sant? Det følger av et forvaltningsskjønn hvorvidt du skal få det. Og da, selv om loven er taus, så kan du stille vilkår på bakgrunn av denne vilkårslæren, som blir en del av det primære rettslige grunnlaget. Ser dere det? Alright. Så her var det en saklig sammenheng, altså loven var taus, men du kunne da på bakgrunn av vilkårslæren stille disse vilkårene, for det var en begunstigelse til, det var tyngende vilkår til ellers begunstigende vedtak. Og det var saklig sammenheng, fordi det er en beskyttelse mot offentlige utgifter, ikke sant? For ellers måtte jo forvaltningen da ha, kommunen da ha opparbeidet denne sykkelveien. Og de er også inne på dette med å motvirke skadevirkninger. Det sier de generelt sett at hvis et tyngende vilkår er egnet til å motvirke skadevirkninger, som for eksempel forurensning og sånne ting, så er det i orden for eksempel. Men der har du jo egne lovbestemmelser som sier at du ikke skal forurense og sånn. Men vi kommer ikke nærmere inn på det. Ok. Vilkårslærens skranker da. Det må være en saklig sammenheng med begunstigelsen. Begunstigelsen, altså det må foreligge en saklig sammenheng mellom det tyngende vilkår og begunstigelsen, og det rettslige, det som er målestokken for en slik saklig sammenheng, er det rettslige grunnlaget som begunstigelsen springer ut av. Sant? Så det er det du vurderer saklighet i forhold til, på samme måte som du ville gjort ved utenforliggende hensyn, selv om det er noe annet. For her vurderer du innholdet i vilkåret, om det er saklig. Og det må, selv om det er saklig, så må det ikke være uforholdsmessig tyngende, sånn som det eksempelet jeg ga dere, at det kan være, selv om det er saklig, at du krever for eksempel at en som ønsker å bygge en enebolig, blir for eksempel pålagt å anlegge vei som alle folk kan benytte. Forbi huset kan være en saklig sammenheng, fordi at han trenger jo denne veien til å kjøre inn til huset selv, og ellers så vil jo kommunen da bli pålagt disse utgiftene til å bygge denne veien, fordi at alle hus i dag må ha en vei inn. Det følger sånne brandregler, så det er litt strengere, men
Dette kan jo bli uforholdsmessig dyrt, ikke sant, for en enslig utbygger, men overfor disse større utbyggerne så kan det jo til og med være slik at det blir pålagt å dekke deler av utgiftene til å bygge en skole, altså. Så disse to vilkårene står på egne bein. Men om det er saklig sammenheng, må jo vurderes på bakgrunn av det primærrettslige grunnlaget som begunstigelsen springer ut av. Da. Det blir en konkret vurdering av dette vilkåret opp mot om det kan ses på som saklig i forhold til det primære rettslige grunnlaget som begunstigelsen springer ut av. Da. Så det blir på en måte en tretrinnsvurdering. Det blir ikke bare på en måte, det blir det. Det blir en tretrinnsvurdering, for at først så må du vurdere 1. Om du kan stille tyngende vilkår, og eventuelt hva slags tyngende vilkår du kan stille, for har du med disse, for eksempel, bare for å ta eksempel i forhold til det vi har gjennomgått til nå, hvis du ser at det dreier seg om rettighetslov, så kan du ikke stille vilkår. Du følger av et rettsanvendelseskjønn at du har krav på det, så du har ikke et forvaltningsskjønn, og da kan du ikke stille disse tyngende vilkår. Men det kan jo være for så vidt et rettsanvendelseskjønn hvis det står at vilkår skal stilles. Da er det jo heller ikke et forvaltningsskjønn, og da må du stille de vilkårene, og det kan bli ugyldig hvis du ikke gjør det. Men du må jo vurdere da om det er slike situasjoner du har, eller om du har med en situasjon der du har kanskje en uttømmende regulering, ikke sant, av hva slags vilkår du kan stille. Og da hvis du stiller et tyngende vilkår som ikke er en del av denne uttømmende reguleringen, så kan du ikke stille det vilkåret. Du må starte her. Du begynner ikke med denne saklige sammenhengen og uforholdsmessigheten. Du må se på først om du i det hele tatt har hjemmel til å stille dette tyngende vilkåret. Så kan det fremkomme av loven at du kan stille et sånt tyngende vilkår, eller det kan være at loven er taus, men det er ikke en rettighetslov, så du er innenfor forvaltningsskjønn, og da kan du stille disse vilkårene enten fordi du har lov som primært rettslig grunnlag, eller et annet primært rettslig grunnlag. Hvis det er et forvaltningsskjønn, da, så følger vilkårslæren at du kan stille disse tyngende vilkårene. Så alle disse tingene må du ta stilling til først. Det er nummer 1, så går du over på nummer 2. Ja, det mest naturlige, mener jeg da, er å vurdere om det er først, og vurdere om det er saklig sammenheng mellom det tyngende vilkår og den begunstigelsen som er gitt, som jeg har forklart hva er for noe. Altså at det er saklig sammenheng mellom det tyngende vilkåret og begunstigelsen, som da ses ut fra den saklige sammenhengen mellom begunstigelsen, det tyngende vilkåret og det rettslige grunnlaget som begunstigelsen springer ut av, for å vurdere sakligheten av dette her. Da. Og man skal se litt på slike typiske ting som er saklig sammenheng, da, bare for å få litt kjøtt på beinet på dette her. Det tredje er jo da, hvis nummer 1 og nummer 2 er grei, så går du over på nummer 3 og vurderer om det likevel da er uforholdsmessig, slik at du må sensurere det av den grunn. I drosjesentraldommen så var det en drosjeeier som søkte om fritakelse for plikt til tilknytning til drosjesentral. Det var en begunstigelse antageligvis fordi at det kostet penger å være tilknyttet denne sentralen, ikke sant? Søknaden ble innvilget, men vilkåret var at han frasa seg i drosjebevillingen når han fylte 70 år etter ca. 2 år. Så her har du med et egentlig vilkår å gjøre, fordi at du får en begunstigelse i form av at du får innvilget din søknad om ikke bli tilknyttet denne drosjesentralen, men du setter tyngende vilkår til den begunstigelsen, nemlig at du må frasi deg drosjebevillingen, som er noe annet, ikke sant? Når han fylte 70 år etter ca. 2 år. Og der sier Høyesterett at en kunne ikke oppstille en betingelse av en slik art og med et så dyptgripende innhold, altså etter sin art betyr denne saklige sammenhengen, og at det var for dyptgripende innhold, går på denne uforholdsmessigheten, ikke sant? Så her var det ikke saklig sammenheng, og det var uforholdsmessig tyngende. I Glacier Blue-dommen så er det en kar som under denne rasjoneringstiden
med bensin, ikke sant, i etterkrigstida, så bestiller han et dollarglis fra USA, er det vel, ikke sant, og skal bruke det til begravelsesbil og få dispensasjon til å kunne rase rundt i dette her. Og denne bilen er i en glacier blue-farge, altså glacier betyr jo is, eller hva det heter, isbre. Skikkelig dollarglis dette her. Og da han nekta altså når han da ikke brukte dette som begravelsesbil, og heller og nekta et pålegg om å male den svart slik at bilen egner seg til begravelsesbil, da, som er med på å sikre kontrollen av at det blir brukt som begravelsesbil, så var det et spørsmål om et slikt tyngende vilkår hadde saklig sammenheng, ikke sant, og kunne stilles, om det var uforholdsmessig osv. Det er jo ikke rare, det er uklart, det er ikke uforholdsmessig, koster jo ikke mye å lakkere en bil sort, men hadde det en saklig sammenheng? Og det hadde en saklig sammenheng fordi at det egnet seg til å sikre kontrollen av dette her. Så, ja. Så det Høyesterett kommer til, at det er en saklig sammenheng fordi at dette vilkåret her er egnet til å sikre kontrollen. Da. Så han fikk lov til å bruke dette som begravelsesbil, men det tyngende vilkåret var at han måtte lakkere den sort, altså påta seg den kostnaden det var å lakkere den sort. Da. All right. Så for å gi et bilde på hva som kan være saklig sammenheng, så er det sikring av kontroll med at du behandler denne begunstigelsen på den måten som er tenkt. Dette med å motvirke skadevirkninger i samfunnet kan være et moment, er jo et moment som klart peker hen på at det er en saklig sammenheng mellom det tyngende vilkåret og det ellers begunstigende vedtaket. Og hvis det dreier seg om beskyttelse mot offentlige utgifter eller ulemper som ellers det offentlige vil bli påført ved å gi denne begunstigelsen, så er det også en saklig sammenheng. Det offentlige kan ikke tjene penger her på å si at vi krever noe som gjør at det offentlige kommer i en bedre økonomisk posisjon enn de ellers ville gjort. Det er bare for de tilfeller der du sparer samfunnet for de utgifter samfunnet ellers ville ha fått, og som har en saklig sammenheng. I denne Hutt-i-Heita-dommen, som han blir kalt, så er det en kar som da søker om fornyelse av drosjebevilling, og så får han det vilkåret imot seg at han skal drive drosjenæring fra Hutt-i-Heita. Det er klart det var ikke fra Hutt-i-Heita, men det var Tofteberg, og det var Hutt-i-Heita. Det var en plass det ikke gikk an å leve av sin drosjegjerning, og gjorde hans bevilling verdiløs. Det må være klart at samferdselsmyndighetene, når nye bevillinger skal utstedes eller fornyes, i og for seg må ha adgang til, av saklige grunner, ikke sant? Således av trafikkmessig hensyn å sette ønskelige eller nødvendige vilkår for bruk av bevillingen. Men jeg kan ikke finne at myndighetene i dette tilfellet hadde rettslig adgang til å opprettholde pålegg om kjøring fra Tofteberg, et pålegg som i sine praktiske virkninger gjorde hans bevilling verdiløs. Som jeg allerede har nevnt, skjedde fornyelsen automatisk, og det kan ikke ses at det her var skjedd noen endringer i den faktiske situasjonen som kunne berettige til fortsatt å gjøre en så sterk begrensning i Simensens rett som det her er tale om. Det vi kunne ha stilt spørsmålstegn ved var om dette er egentlig et uegentlig vilkår, ikke sant? Fordi at hvis du søker om en begunstigelse, og du får
som svar at ja, du skal få denne begunstigelsen, men han er begrenset til dette. Han er begrenset til kjøring fra Tofteberg. Hvis du tenker deg at dette var en ny søker som søkte om en slik begunstigelse, så ville du kunne sett på dette som et uegentlig vilkår som kun begrenser selve begunstigelsen. Men poenget var at her var det søknad om en fornyelse av bevillingen. Og disse fornyelsene skjedde mer eller mindre automatisk, altså Høyesterett sier, som jeg allerede har nevnt, skjedde fornyelsen automatisk faktisk. Og det kan ikke ses at det var skjedd noen endringer i den faktiske situasjonen som kunne berettige til fortsatt å gjøre en så sterk begrensning i Simensens rett som det her er tale om. Så det var på en måte snakk om en allerede bestående rettighet, der du på en måte har i utgangspunktet automatisk krav på fornyelse av bevillingen. Og da griper han for mye inn i den retten, slik at det må være å ses på som et tyngende vilkår til et ellers begunstigende vedtak. Men hadde de da tatt disse trafikkmessige hensynene og satt sånne nødvendige vilkår for bruk av bevillingen, så ville jo det hatt en saklig sammenheng, men det hadde det. Her er det først og fremst det at det blir uforholdsmessig som er poenget da, at eller for så vidt ja, altså det er først og fremst det at det er uforholdsmessig tyngende å stille et sånt vilkår, fordi at du fratar hele den rettigheten du opprinnelig hadde da. Så en kan se på det som et tyngende vilkår til et ellers begunstigende vedtak som blir uforholdsmessig tyngende. All right. Du kan tenke deg at du ved vilkårsstillelser samtykke i å påta deg en plikt uten tvang. Hvis det er klart at du er klar over at du nå påtar deg en plikt til å påta deg tyngende vilkår som ellers ikke kan pålegges deg, fordi de enten er uforholdsmessige eller usaklige, da, ikke har saklig sammenheng, og dette ikke skjer i en tvangssituasjon. Det kan jo også tenkes at du har ikke så veldig mye valg. Du er veldig interessert i det gode, eller det. Du kan tenke deg sykejournaldommen, ikke sant? Der denne pasienten hadde for så vidt ikke så mye valg, ikke sant? Så når Høyesterett vurderer hvorvidt det kan gis tyngende vilkår til ellers begunstigende vedtak i den saken, ikke sykejournaldommen, men sårstelldommen, mener jeg, så erkjenner de jo selv at det er begrensninger ute og går, for dette der er grenser for hvor langt en kan stille slike vilkår da. Men uansett, hvis du er med viten og vilje klar over at du nå påtar deg vilkår som forvaltningen ikke kan sette, så kan du jo samtykke i det. Men da vil fremdeles grensene for dette forvaltningsskjønnet gjelde. Altså forvaltningen må likevel ikke drive med myndighetsmisbruk i form av at de gir for eksempel en begunstigelse til en uten å sette vilkår, og så inngår de en avtale med deg om at du må for å få denne begunstigelsen, så denne får du ikke, kan de jo bare si. Men så inngår du en avtale om å påta deg. Du får den ikke hvis du ikke inngår en avtale om å påta deg disse begunstigelsene som vi ser vi ikke kan pålegge deg ut fra vilkårslæren. Og da gjelder disse grensene for forvaltningsskjønnen at det kan være usaklig forskjellsbehandling ut og går, eller at det blir tatt utenforliggende hensyn, for eksempel. Så det er begrensninger der også. Så for å oppsummere da, så vær klar ved det at når det gjelder disse tyngende vilkår til ellers begunstigende vedtak, så kommer det noen ekstra rammer inn, nemlig at
Hvis det ikke er saklig sammenheng, så må det sensureres. Hvis det er uforholdsmessig tyngende, så må det sensureres. Altså, da kan du ikke stille dette vilkåret. Hvis det er tatt utenforliggende hensyn, altså begge de to første der er innholdsmangler, hvis det er tatt utenforliggende hensyn, så kan det være at du kan stille dette vilkåret, men det foreligger en tilblivelsesmangel, og du må vurdere om det medfører ugyldighet. Det samme må du gjøre ved vilkårlighet, selv om det er litt mer sånn praktisk vanskelig å tenke seg hvordan du stiller vilkårlige vilkår. Og usaklig forskjellsbehandling kan ikke finne sted, og det vil være en innholdsmangel. Mens dette med sterkt urimelighet blir konsumert av at det ikke må foreligge, eller at det må være saklig og ikke uforholdsmessig. For at hvis noe har en saklig sammenheng og det er forholdsmessig, så kan du aldri tenke deg at det er sterkt urimelig. Sant? Så hvordan blir dette i forhold til ugyldighetslæren da? Jo, hvis du starter med innholdsmanglene, så er det slik at hvis disse rammene, disse to rammene som er spesielle for vilkårslæren, at det må foreligge en saklig sammenheng, og det må ikke være uforholdsmessig tyngende, hvis en av de ryker, begge to må være oppfylt. Hvis en av de ryker da, så har du med en innholdsmangel å gjøre. Du har stilt et vilkår som du etter sitt innhold ikke kunne stille. Og da er det en innholdsmangel. Men hvis du går klar de ekstra rammene for vilkårsstillelser, uforholdsmessig tyngende og ikke saklig sammenheng, så kan det være at det ryker på bakgrunn av disse andre rammene for forvaltning. Skjønner vi så at sterkt urimelig blir konsumert av de to vilkårene, men det kan foreligge usaklig forskjellsbehandling. Du stiller vilkår overfor den ene og ikke for den andre. Det er ikke saklig grunn til å gjøre det overfor den ene når du ikke har gjort det overfor den andre. Da foreligger det også en innholdsmangel som gjør at vilkåret i alle fall faller bort. Og som ugyldig. Men hvis det da er disse andre rammene for forvaltningsskjønnet, sterkt urimelig var ikke interessant, for det ble konsumert, ikke sant? Men hvis det da er disse andre rammene, nemlig at det ikke må bli tatt utenforliggende hensyn i vurderingen av hva slags vilkår du skal stille, og det ikke må være vilkårlig hvis en kunne tenkt seg det da, så er det tilblivelsesmangler. Og da må du jo vurdere hvorvidt dette har hatt en viss sannsynlighet for innvirkning, og så kommer jo selvfølgelig og ja, altså da er det jo til skade da, så det da blir det jo ugyldig, ikke sant, hvis det foreligger en viss sannsynlighet for innvirkning. Og da er poenget at hvis vi er tilbake igjen på innholdsmanglene da, så er det slik at det er vilkåret som bortfaller, men begunstigelsen består. Og det samme vil være tilfelle da, hvis du klarer å komme deg gjennom alle disse trinnene i raketten for tilblivelsesmanglenes del, at vilkåret bortfaller, men begunstigelsen består. Det blir drøftet i teorien om kanskje hele vedtaket blir ugyldigt, men etter mitt skjønn er det mer aktuelt å tenke som så at du må se om du rett og slett har adgang til å omgjøre selve begunstigelsen. Og du har for eksempel en generell omgjøringsadgang la oss tenke oss dette eksempelet at du har gitt en bevilling, eller du har gitt et eller annet gode, et eller annet som du ser at her vil det påløpe noen. Du ser for forvaltningens side, så ser du at her påløper det noen vanvittige utgifter for forvaltningen. Så setter du som vilkår at det er den som har fått begunstigelsen som skal dekke disse utgiftene. Opparbeide denne vanvittig dyre veien, for eksempel, som du er helt nødt til å gjøre hvis denne begunstigelsen skal bestå. Så kan du jo komme til at ok, det er saklig sammenheng, men det er uforholdsmessig tyngende. Så faller vilkåret bort. Men så oppstår den situasjonen at
kommunen da må dekke noen vanvittige utgifter. Og hadde de visst at de måtte dekke det, så hadde de aldri gitt denne begunstigelsen. Og da kan du jo tenke deg det at du kan omgjøre det enten innenfor disse korte fristene du har for omgjøring, i tredje ledd for eksempel. Eller du kan tenke på dette femte leddet som kan anvendes, at hvis samfunnet blir særlig skadelidende av dette, og det foreligger en tung interesseovervekt, så kan du omgjøre selve begunstigelsen. Jeg tror det er den rette måten å se det på. Fordi at hovedregelen som vi ser helt klart tendenser i rettspraksis på, er at ugyldiggjøringen av et vedtak strekker seg ikke lenger enn ugyldighetsgrunnen. Da. Sånn at hvis det bare er vilkår som er ugyldige, så består begunstigelsen. Da. I alle fall er det den klare hovedregelen. All right, da var vi i mål på det.